Du sier altså at det er Kristelig Folkeparti og Senterpartiet som har stått på stedet der de alltid har stått. Da må det være Høyre som har beveget seg til Høyre da, Jan P. Syse. Vi har prøvd å følge den linjen som Willoch-regjeringen la opp til. Men det var meget beklagelig at den regjeringen ikke fikk fortsette. Men man må jo søke å legge sten på sten for å komme tilbake igjen. Fordi det har vært en utvikling i Norge gjennom denne perioden som gjør det nødvendig at vi prøver å komme i posisjon igjen. Vi har fra Høyres side hele tiden understreket at vi må få til en kursendring i forhold til den linje den sittende regjering har fulgt. Og det blir også hovedelementet i tiden fremover. Jo, men altså, det var dette med hvem som hadde beveget seg i første omgang da. De to tidligere samarbeidspartnerne dine, eller kanskje fremtidig også, for alt vi vet, sier jo at de har stått stille. Men samtidig sier de at det har blitt større avstand. Da må det jo være dere som har beveget dere da. Jeg tror i grunnen ikke det blir noen interessant diskusjon hvis vi skal prøve med linjalen og centimetermålet og finne ut slike bevegelser. Alt det som er viktig i dagens situasjon, det er å søke å se fremover. Vi har et valg om snaue 3 måneder. Nå får vi begynne å se på hvilke retningslinjer har vi å gå efter. Hvordan er situasjonen her i landet nå, efter at vi har hatt den sittende regjering her i 3 år? Det er det spørsmålet som velgerne står overfor, og det også denne debatten burde konsentrere seg om. For nå er vi i store problemer som kaller på at det blir en bred plattform for å få lagt om kursen. Vi kan jo bare se som indikasjon det vi har av utviklingen i arbeidsledigheten, hvordan vårt næringsliv har problemer, hvordan folk flest i dag føler i hverdagen at situasjonen er blitt mye vanskeligere. Vi skal komme tilbake til det, Syse, men vi skal bare gjøre unna denne første runden. Jakobsen, du har nå vært igjennom en masse, og du sier at dere vil ha distriktspolitisk giv, miljøpolitisk snuoperasjon, full sysselsetting. Når Høyre snakker om ny kurs, så vil de ha lavere skatter, lavere vekst i offentlige utgifter. Kristelig Folkeparti snakker om sin nye kurs, så er det familiepolitikken. Dette henger jo ikke på greip som en ny felles kurs, det er Jan P. Syse. Det er jo 3 forskjellige kurser, det. De har man kunnet forene i Willoch-regjeringen, og det var en meget god periode. Det som for Høyre har vært hovedsaken, det er å kunne bygge opp en plattform som gir en annen regjering. Og vi ser at nettopp på bakgrunn av at vi gjennom disse siste 3 årene har kjørt oss inn i store problemer, og at vi i dag er i en situasjon hvor slett ikke krisen er over, men hvor vi har håndfaste uttrykk for at det er en veldig vanskelig tid fremover. Og derfor har vi sett at det å få bygget en alternativ regjering, det er viktig. Men vi har hele tiden stilt kravet at det må være en kursendring. Jo, men når vi da ser hva dere sier nå om hva som er ny kurs, kan dette gå sammen da? Nå er det første sten i et byggverk vi har lagt opp her. Vi har sagt vi vil forhandle om en ny regjering efter valget, men det er en rekke konkrete punkter i det programmet vi har lagt opp. Og det som er det viktigste i det, det er nettopp kravet om at vi må komme inn med en ny vekst. Det er jo det som mangler her. Vi har jo nedgang i vårt land i dag, i forhold til andre land, ikke minst. Vi har økning i arbeidsledigheten, det er nedgang i investeringer. Alt dette tilsier at man er nødt til å slå inn på en annen kurs som bygger mer på å få veksten inn igjen. Og der har vi altså fått en erklæring som tilsier at man er innstillt på en kursendring i forhold til den linje som den sittende regjeringen har fulgt. Og vi kan selvfølgelig gå tilbake. Jeg er helt enig i at de 3 årene her, de har ikke vært noen god tid for borgerlig politikk. Og jeg skjønner godt at mange har vært misfornøyde med oss fordi vi ikke har fått noe til. Men det som på den andre siden har vært misnøyde med Arbeiderpartiregjeringen, det er der er misnøyen på grunn av deres politikk, og derfor bygger det seg opp til et sterkere krav om en annen politikk. Det har vi håpet på og regnet med og arbeidet for hele tiden. Og nå ser det ut som vi klarer å bygge opp en plattform som gir et håp for en annen linje efter valget. Jan P. Syse, Gro Harlem Brundtland sa at hvis du beveget deg mot sentrum, så var det større muligheter. Kommer du til å gjøre det? Jeg synes i grunnen at statsministeren
snakker en sammenhengende serie av klisjeer her. Hun sier at da blir tegningen sånn og sånn, og det kan ikke vi forholde oss til. Hun må jo forholde seg til den politikken som en ny regjering presenterer. Og nå har vi hørt her om at denne erklæringen, den er slik at også Hagen kan slutte seg til den, og med det mente han visst nok at den skulle være meget rund. Jeg visste ikke at det var det Fremskrittspartiet normalt sluttet seg til, men det er kanskje blitt slik da. Nå skal jeg ta noen av punktene her. Det må gjennomføres reelle lettelser i summen av direkte beskatning av personer og familier og bedriftsbeskatningen for å legge opp til dempet lønnsvekst, sikre sysselsetting. Skattereformene må føre til en videre reduksjon av marginalskatten. Det er et mål at veksten i de offentlige utgifter blir svakere enn veksten i nasjonalinntekten. Dette er helt sentrale punkter som er nødvendige for å få i gang og få i stand en ny politikk. Så det som egentlig er tilfellet med Hagen, og det skjønner jeg ham jo godt på, han misliker jo egentlig at det skal utvikle seg et borgerlig alternativ. Fordi da mister han denne muligheten til å gå inn imellom, og slik som han har gjort hittil. Så det ligger nok adskillig egoisme også i dette. Jo, men Jan P. Syse, nå snakker du altså om reelle skatteletter, det er det du kjører frem. Og Johan J. Jakobsen, er det det dere kan gå med på? Er det det som står i front når dere snakker om å danne en ny regjering? Det står i erklæringen. Ja, det er sagt en del ting nå som er ganske feilaktige. Jeg må bare replisere til Hagen at det er riktig at det var en bensinavgift han ville unngå, men han fikk både bensinavgift. I tillegg fikk han en devaluering som gjorde tingen enda langt dyrere. Så det er noe en side av saken. Dessuten førte vi en samordnet jordbrukspolitikk i Willoch-regjeringen, som var meget fordelaktig og meget positiv. Så de tingene må stå fast. Men hvis vi ser hva som egentlig er viktig for landet i dag, så er det jo at den sittende regjering har mistet grepet på de problemene vi står overfor. Vi kan da ikke glemme at vi nå har kommet opp i 130 000 arbeidsledige. Vi har fått 8 milliarder kroner i nye skatter og avgifter. La meg bare ta barnefamiliene som eksempel. De har altså fått sine disponible inntekter redusert med opp til 19% efter de utregninger som Sparebankforeningen har foretatt. Vi har nettopp fått opplysninger fra Statistisk sentralbyrå som da forteller at det er dårlige tider fortsatt. Tilbakeslaget bare fortsetter, sier de. De finner ingen tegn til omstilling. Det er av de tingene som ligger i våre krav om at det må en kursendring til. Og hvis man nå kunne konsentrere interessen om det virkelige innhold i politikken, den hverdag som folk flest møter, og gå inn i hva kan vi gjøre for å løfte landet ut av disse problemene, snakke om de virkelige nasjonale interesser, da kunne kanskje denne debatten bli mer interessant. Nå driver vi liksom og prøver å fremstille hverandre som ikke pålitelig forhold til å få til noe. Det tror jeg er feilaktig. Hvis vi konsentrerer oss om politikken... Du har hele tiden å prøve å snakke om politikken du har tenkt å føre. Ja, men da er vi to enige endelig i en sak da. Du kommer tilbake til fortiden hele tiden. Gro Harlem Brundtland. Nei, nå snakker jeg om fremtiden. Ja, det, men da gikk man dumheten siste høst. Da sa man at 53 000, det var toppen. Det har vi ikke sagt. Og nå hadde man snudd både høyredreiningen og fått arbeidsledigheten under kontroll. Det stemte ikke. Det er godt at man nå går tilbake på garantiene fra 4 år tilbake. Men hvor lenge holder de løfter som statsministeren gir nå da? Når vi har... Hvilket løfte var det Syse nå mener at jeg har gitt? Ja, du har gitt løfter om at nå er utviklingen i det positive sporet. Jeg har opplysninger her fra Statistisk sentralbyrå som sier at man finner fremdeles ingen tegn til omstilling. Investeringene går ned. Og det er i en periode da det ute i verden er høykonjunktur og oppgang. Mens vi under Willoch-regjeringen hadde nedgang i landet rundt, da øket vi antall sysselsatte og arbeidsplasser med 160 000. Nå har det vært... Var det ille? Ja, det må jeg si. Det er de arbeidsplassene som nå ikke det er grunnlag for å si, så det vet du. Nei, det er fullstendig galt. Nå har arbeidsplassene gått ned, og hvis ikke dette er tegn på om man fører en riktig eller en gal politikk, om det er vekst i næringslivet, om man har tillit til å investere, det er det vi sier. Gi noen stabile rammevilkår for en 4-årsperiode, slik at man i næringslivet vet hva man har å holde seg til. Så kanskje man kunne vekke til liv og optimismen igjen.